Tidligere i høst fortalte Dagbladet om bildet av Ryanair-ansatte som lå på et gulv og tilsynelatende sov. Det var fordi flypersonellet var værfaste på grunn av storm, og de vil vise at de ikke fikk påspandert hotell av arbeidsgiveren deres. Bildet det hadde blitt spredt i flere kanaler før Ryanair kom med et slags tilsvar på deres Twitter-konto. Overvåkningsvideoen som de la ut, det viste at de ansatte planlegger å legge seg ned for å ta bildet, og at de slett ikke sover sånn som bildet antyder. Nå, noen uker etter hendelsen, har saken tatt enda en vending. Ryanair forteller nemlig BBC at de 6 personene på bildet har fått sparken og ikke lenger jobber for flyselskapet. Ryanair sier at bildet førte til mye negativ medieomtale, og at det forårsaket et uopprettelig tillitsbrudd mellom de 6 ansatte og deres nå tidligere arbeidsgiver.